Legenden Mocha Babe, kjent fra fjorårets sesong av X on the Beach, har fått seg en del følgere på Instagram. Så vi tok en prat med henne om blant annet hvilke bilder hun får mest likes på. Hvis det er bare litt nude. Kanskje vi må ta enda mer nudes. Hva er det du viser da? Jeg viser litt rumpa og legs. Hva sier folk? Du er helt syk, du er 41, hva gjør du? Får veldig, så, veldig mye positivt. Ja, liksom, hva trener du, hva spiser du? Hvilke bilder eller bilder har du slettet fra Instagram? Er det noen som ikke tålte dagens lys likevel? Nei, ikke sånne ting. Jeg tror jeg bare setter på at jeg føler at det ser helt forferdelig ut. Tenk, ja. Hva tenkte jeg på her? Bort! Bort! Hva tror du det drøyeste du har publisert på Insta? Kanskje helgen, for jeg tenker ikke over det sånn. Jeg gjør jo bare det. Puppen ute, går en sånn liten body. Jeg er faktisk enig på det, men jeg tenker ikke over det. Hva tror du det drøyeste du har fått fra noen her? Hva er det folk har skrevet til deg da? Folk har lyst til å betale penger. Altså for sex og alt mulig sånne styr. Og hvis jeg ikke får begynnelsen, så blir det så nasty, skjønner du. Men jeg blir stresset når liksom 18-åringen skriver til meg. Jeg tror ikke på meg sammen med 18, liksom. De er jo så vidt kommet ut av videregående. Om ikke de går på videregående fortsatt. Skal jeg sitte liksom på russebussen?